Hei alle sammen, dette er Gobo, og i dag så tar vi en titt på Oculus App Labs. Det er en ganske grei opplegg for å kunne få tak i spill og slikt til Oculus Quest og Quest 2, som ikke er mulig å få tak i den offisielle butikken. Dette er da demoer og kallet early access spill, som ikke nødvendigvis er like opplagt hvordan du får tak i. Så jeg tenkte jeg skulle gå gjennom en liten instruksjonsvideo med hvordan du får til dette. Og alt det du trenger ved siden av å ha en Oculus selvfølgelig og en konto til det er enten en telefon eller en PC med nettleser. Så, da starter vi i gang. Det første vi må gjøre det er å åpne opp nettleseren din og gå til en side som heter sidequestvr.com. Du kan se det på skjermen her. Når du kommer inn dit, så punkt 2, øverst til venstre så har du en meny, gå dit og velg Games, og fra linjen øverst så er det bare å klikke på App Labs. Da ser du en lang liste med alle spillene som er tilgjengelige der. Du kan eventuelt også bruke forstørrelsesikonet øverst for å søke etter en spesifikt hvis det er noe du vet hva du vil ha. Når du kommer inn på nettsiden til det ene spillet du er ute etter, så ta og klikk på Get on Oculus, og du blir tatt med til Oculus sin side for akkurat spesielt det. Du må muligens godta noe greie først, og du får en advarsel om at dette her ikke er en standard app, men det er ikke noe problem. Nå er det viktig at du faktisk er logget inn med en Oculus eller Facebook-bruker, så åpne meningen øverst til venstre og klikk på Login, og gå gjennom det styret. Jeg har ikke tenkt å gjøre det akkurat nå, så derfor kommer jeg tilbake og får samme advarsel, men du vil komme tilbake hit og være logget inn. Og da klikker du på enten free for å få tak i gratis, eller betal for å laste ned. Og det er egentlig det. Når du har gjort det, så vil appen være tilgjengelig i Questen din, og du kan ta og installere den ved å bare klikke på den. Jeg håper dette var til nytte, og at noen av dere får tilbud om, eller får tilgang til en del nye gode spill. Par av mine favoritter, det er Warplanes, Ragnarok, Gorilla Tag, Smash Drums, City Car Parking Simulator, mener jeg, Arkeo, hvis du liker arkitektgreier, og Bricks VR, hvis du liker å bygge. Og favoritten min over alle, det er Puzzling Places. Fantastisk spill som jeg anbefaler til alle. Hvis du likte dette her, så gi meg gjerne en tommel opp på YouTube, og så ses vi en annen gang. Hei!